Flere hundre skoleelever demonstrerte på rådhusplassen i Haugesund i forrige uke for klima. Det gikk ikke ubemerket hen blant lokale politikere. Så jeg synes det var helt fantastisk å stå og se på rådhusplassen. Jeg la ut på Facebook-siden, det var det fineste. Aldri har rådhusplassen vært vakrere. For det handler om at det engasjementet som barn og unge hadde for miljøet, det synes jeg var helt fantastisk. Og det de sier til oss, nå må dere gjøre noe. Og da tar jeg de på alvor. Og så tenkte jeg etterpå at ja, nå må vi lytte til. Hva er det de vil? Hva tenker de om hvordan skal Haugesund bli? Hva skal vi gjøre lokalt? For en ting er at du kan snakke om de store sakene, klimautslipp, nasjonale, Parisavtalen og alt dette, men hva gjør vi lokalt? Og da har jeg lyst at vi skal arrangere en miljø- og klimakonferanse, der vi inviterer disse barn og unge i Haugesund inn, og så spør vi dem, hva tenker dere vi skal gjøre? Og det må vi få gjort ganske raskt. Vi håper konferansen skal gi gode innspill til den videre utformingen av miljøvennlig politikk i Haugesund. Det handler jo om trafikk, det vil handle om oppvarming, det vil handle om boss. Men også, altså, hva tenker de i forhold til hvordan skal vi komme oss ut i verden? Hva tenker de i forhold til fly kontra lyntog? Hva vil de være med på, og så for seg hva de også kan være med å bidra med? For i denne her diskusjonen, jeg er jo sånn optimist, for jeg tror faktisk at teknologien, det er så mye teknologisk utvikling som gjør at vi kan være med å redusere klimautslippene med å ta i bruk teknologi. Og det er så mye som skjer innenfor binæringsvirksomhet, men jeg har lyst til å høre, hva tenker dere? Hva tid ser du for deg at dette kan skjer da? Nei, altså, jeg bare går ut og sier, dette vil jeg. Så må jeg jo diskutere det med de andre gruppelederne. Men jeg ser jo for meg at man må få gjort dette i løpet av mai. Jeg ser ikke for meg at man klarer det i april, for dette må ha noen påske som nærmer seg styrgjelig. Men jeg ser for meg at i mai at man må få lage en klima- og miljøkonferanse. Så har jeg jo lyst til å diskutere det med kommunedirektøren, for vi trenger jo litt sånn fagfolk som er med på dette her. Altså våre fagfolk som er med å tilrettelegge for en sånn konferanse. Haugesund kommune har allerede laget en klimaplan. Den ble imidlertid ikke tatt like seriøst. Den forrige klima- og miljøplanen, den ble lagt i skuff. Men vi gjør en masse. Men er ikke det et problem at en lager en miljø, klima- og miljøplan, og så legger den i en skuff? Burde ikke en trø opp og ta et ansvar her? Jo, altså, det er derfor vi nå har sagt, den må revideres, og den skal ikke legges i en skuff, den skal vi gjennomføre. Men det er derfor jeg vil ha deres forslag, deres innspill, før vi gjør noe endelig vedtak på den. Men også på andre ting, for dette i Haugesund, jeg synes vi gjør en del ting rett. Vi holder på med fortetning, vi satser på kollektiv, sykkel og gange. Men det kan hende også det er andre ting som vi må gjøre. Vi er på rett vei, men vi har også en lang vei å gå. Men hva er garantien for at denne planen heller ikke havner i skuffer da? Det handler om at man må ha politikere som setter seg i førersetet og sier at denne skal gjennomføres. Det handler om også å sette penger til gjennomføring. For det har vi kanskje ikke prioritert tidligere, eller fått synliggjort hva det faktisk koster.